Ja, jeg har jo noe på dere langsiktig. Det tekniske som er sånn. Det tekniske som er sånn. Vi har sikkert at det to veier fra hamnen i dette her, så vi kjører det samme. Det står jo på hamnen, vi har en S-tjene for å kunne reise her som er der. Så er det to S-tjene der. Dette her er jo helt fantastisk.